For mange har de siste månedene med koronapandemien vært ekstra vanskelig. Vi har vært mindre sammen enn vanlig, og de naturlige møteplassene forsvant. Mange ble permittert eller arbeidsledige, og ble urolige for hva som vil skje i tiden fremover. Det er en usikkerhet som kan tære på den psykiske helsen. Det har også vært noen spesielle måneder for dere som skulle planlegge ulike arrangementer i forbindelse med Verdensdagen for psykisk helse. Vanligvis er det veldig mange arrangementer rundt om i landet denne dagen. I år måtte det bli annerledes. For det er vanskelig å planlegge med så mye usikkerhet på om vi faktisk kan møtes eller ikke. Men jeg vet at dere har hatt stort pågangsmot og vært kreative, slik at ulike arrangementer likevel kan gjennomføres. Med deres innsats er det likevel mange markeringer i dag. På skoler, arbeidsplasser, foreninger og hos enkeltpersoner. Engasjementet til dere alle for å bidra positivt i en vanskelig tid er veldig viktig, og det blir lagt merke til. Hver og en av dere gjør en viktig innsats for andre. Årets tema for Verdensdagen er «Spør mer». Da må vi alle starte med oss selv. Vi må være gode medmennesker som ser hverandre, viser interesse, inviterer og spør hvordan andre har det. Og så må vi lytte til svaret. På den måten blir det lettere å oppdage om noen sliter. Og vi kan hjelpe hverandre.